siden vi ikke har med Ruben, skal vi ha ett minutt stillhet? Vi tar ett minutt stillhet for Ruben. Sånn, da sier vi at det var ett minutt. Se på det sexy håret jeg har fått med. Se på det. Du ser ut som Lara Croft. Og Beffer. Og inn igjen. Inn da, bro! Hva faen? Ja, aggressiv vei. Åh! Åh, straffe. Nei. Og så skårer hun. Nei da. Du så! Ai, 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 kan ikke si sånn, Rotten. Da kommer EA og bare... What did you say? Morskjørt! Morskjørt! Og skuddet! Nei, Sindre! Nei, Sindre! Der er du god, Sindre! Der er du god! Thomas Rotte! Det er greit. Skal vi begynne å spille i andre omgang, eller? Åh, 4-3. Og rull opp. Hva? Nei! Hva gjør du, Brotten? Jeg skulle til deg! Ja, men du har så god tid. Kom igjen, sett den da. Åh, da hadde du sendt meg igjen. Åh, oi, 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 oi! Det er offside. Nei, så var det offside, han. Ja. Torbe Halsen! Det er ikke så mye som spretter vår vei, da. Det kjennes. Ja. Så seriøst, keeper. Det rulles. Oi! Au! Oi! Nærmeste! Nei! Nei! Oi! Altså, keeper. Nei, det er jeg ikke. Glir forbi. Volley! Åja. Skritt, jeg får den da. Skitt! Jeg får den, jeg får den. Nei! Skitt! Skitt! Altså, skal du sitte i posterstilling halve omgangen, da? Shit! This is my chance to prove myself. Bål! Jeg fikk strekk! Det er sånn, vi har 7 skudd på mål. 0 mål. De har 5 skudd på mål, og 4 mål. Åh, pent! Åh, pent, ja, videre! Engbert! Nå er det for mye soling her! Wow! Åh, for en keeper! Bedre keeper! Ja da! Oi, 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 oi! Psyk! Nei! Det der er jo ikke straffe. Han skyter... Åh, rødt kort, ja. Oi. Hæ? Det er bra dere kan reglene da, FIFA. Æsj! Det er jo faen ikke rødt eller straffe. Oi, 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 oi! Thorvaldsen! Ja! Oi, oi, oi! Thorvaldsen setter den. Åh, den går, det går. Ja da! Oi, oi, oi. Åh, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ja! Jesper! Brotten! Nei! Jeg skulle skutt, jeg vet! Men det er bare, åh! Seik! Oi. Åh, det der er så... Det er så filming. Det er greit, du treffer den, men vi skal bare kast. Da har vi 2 røde kort, da. Får ikke til å følge løperen, yes. Spill, ass. Yes! Er det bra, gutter? Skal vi prøve å ha litt clean play nå, eller? Eller skal vi fortsatt være biaser? Nei, vi kan gjerne spille ballposition og stemme ro. Ikke miste ball. Men det går jo mye på meg, som en... Oi, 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 oi! Nei! Og så er det klipperen vår, da. Hit! Seik! Jeg legger den ut til deg og blir grisetaklet, jo! Upp, nice, Kenneth. Ja, så løp han. Ja da! Oi, oi, oi. Ja. Thorvaldsen tar assisten, vet du. Kom og... Pass! Det der er så J8, ass. Det er helt kvart, liksom. Aria, jeg legger. Hei da! Ja da! Igjen, igjen, igjen. Nei! Nei! Det der er jo ikke straffe! Åh, hva er det her, liksom? Venstre. Ja! Ja da! Så nydelig, Sindre. Kommer inn. Legg ikke inn. Jeg kjører, Jesper. Ja! Å, den skal sitte, da! Really? Seik! Det der er ikke straffe. Det er spennende. Bare glem det. Og så stopper du der!
Ja, det er jo ingen i feltet. Det er ingen som løper bak meg. Alle løper inn i feltet. Skyt deg, Thorvaldsen! Bra! Hvorfor skjøyte ikke? Jeg trykket! Hvorfor sentrer du ikke? Ja, nydelig. Jeg har mistet forbindelsen. Ja, nok en knepen sier. Sorry! Oi. Ja, men det er! Jeg fikk panikk. Jeg ble med helt ned. Panikk! Panikk! Hvorfor spiller du meg ikke? Nei, ja. Prøv et innlegg. Ja da! Lårene. Jeg vet ikke. Ja, ja. Da er vi på. Feik! Der er kapperen. Skal vi ha et rødt et? For det første, så er ikke det første gule. Det er aldri gul. Og det der, det er harsh rødt, ass. Kom igjen nå! Ja da! Kom igjen, blås! Følg det en dag, ja. Kom igjen da. Blås! Hæ? Kom igjen, blås! Yes! Ja, takk. Deilig. Ja. Hadde en latting deg, og... Alright. Nydelig. Der, det går det. Skyt, jeg tror det! Eget! Skyt da! Da, nydelig! Yeah. Seik! Dette er da ikke rødt. Ja, pen. Oi, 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 oi. Deilig. Så, det der er akkurat samme skudd som meg, bare dårligere. Keeper, keep! Det der, fy faen! Spar! Og så er det EA, vet du. Han løper i full fart, og så er han 1 meter igjen. Ja, da må jeg bare trekk den der. Seik! Der kom han. Rødt kort? Er det rødt kort? Vi har klart oss, vi, med en mann mindre å vinne i, så det går bra. Kan jo ikke redde. Det der er skudd rett på keeper igjen! Nydelig! Hey. Keeper, du har ikke gjort noen ting, du. Ingenting. Eneste grunn til at det går, er fordi at når de gjør det, så har de hatt ballen på 5 minutter. Så da er det sånn, ja, nei, men ballen må jo gå igjennom. Ja, der fikk vi assen servert på sluttspillet, ja. Cheer up, gutter! Men, som Kenneth sa, prøve en kamp uten kort, generelt. Se hvor lang tid det tar. Ja. Jeg tror jeg. Nydelig. 5.40. Det var 10. Åh, deilig. Nydelig. Kanonskudd. Bakre bra. Ja, det er fint også. Åh, nei! Rett på keeperen, da. Der har du det. Lovedør. Lovedør, ja. Ja da. Sjekk. Ja da. Nå er den fletta. Åh, det er i offside, glem det. Ja, takk. Åh, kjør! Ja da! Ja da! Herlig skudd. Da kan jeg ta med buksa. Der, ja. Det der. Der kom det igjen, ja. Deilig. Nydelig. Åh, du må dratte på første! Ja da! Nei da. Men den er safe. Seik! Skru det, vi snakker om kort. Ja, Jesper! Aha, for den. Ja. Seik! Oi! Jeg vann meg til fin ting her. Ja! Hva gjør du? Seik! Her så går... Han bare går gjennom alt. Thorvaldsen! Seik! Skyt på oss! Thorvaldsen! Ja! Jeg er så Thorvaldsen her. Fortsatt ikke noe kort, da. Nei, ja. Ah, deilig. Ei. Seik! Bra, Bratten. Ja, fin. Oi! Den er gris, ass. Fy faen. Quit, bare. Seik! Ei. Da var det rødt, ja. Rødt. Og hit, da. Seik!
Ikke rett! Kom igjen da, få en sånn igjen. Ah, deilig gutta. Deilig. Da. Ja, vakkert. Åh, oh, la meg gjette. Jeg anta. Åh, rop. Spør. Ah, nydelig. Ah, deilig. Ja da! Lille fisen. Oi. Ta fint. Skal jeg spørre? Ja, men senter ikke da! Oh my lord! I got that. Ah, ai, ai, ai. Best for deg. Ah, der, der var det. Oh, herregud. Psyk! Der, ja. Yeah. Ja, men skal vi hette akkurat onkle, da? Så kommer det seg igjen. Psyk! Psyk! Det er så lite ball, altså. Psyk! Nei, bro. Det er ikke noe farlig, det der. Det var gult. Åja. Det der, jeg. Nå kommer det. Ja. Ok, det der er lov, eller? Neida. Ja, deilig. Da er det opprykk. Pokal next. Oi. Dæven. Oi, oi. Der snakker vi, vet du. Det er en ny spill, ass. Må vi roe ned. Må vi roe ned her. Ja, først å quitte dem. Psyk! Der, ja. Psyk! Ja. Psyk! Psyk! Nei! Nei! Ja. Det er liksom hver gang jeg bare driter ut der borte, så bare... Nei. Gjennom keeper, ja. Hvorfor går det? Motstår forfall. Og bare slå random gjennombrudspassninger i bakgrunnen. Det ødda ut litt. Nei. Psyk! Oi, der er det rød. Ha det bra. Game set match. Der fant jeg Mac'en å gi, ass. Ja, du går ikke spenn. Ja. Ja, han løser meg. Det er så dårlig av meg. Ja, det er så vidt. Det er så vidt. Nei. Altså, hva er det her for noe mål? Det er helt sjukt hvordan de skårer, ass. Nei! Nå er det vind eller opprykk. Skjøl, synes jeg. Nei, nei, nei. Ja da, mål. Vi tar målet. Åh, hyggelig. Oi, oi, oi. Så får jeg ikke en siste på den her. Og så skyter brått. Ja. Hold! Du kan ta droppen, hva jeg er! Løftar deg opp, og... I, i! Lang i, lang i! Ja! Nydelig! Bra! Åh! Nei! Nei, sent det! Ja da! Vi bør spille, ja! Vi skal sentre den her, og så legger jeg. Hva skjer? Hæ? Oh yes, gutter! We're the champions! Div 5! Blås! Ja da! Deilig!